Hvorfor stopper beslutninger typisk når flertallet har talt? Det ender tit i flertallstyranni. Derfor er dagens demokratip: spør mindretallet om de har noe de vil tilføye beslutningen. Det kan f.eks. være at I er i gang med å planlegge hvor årets julefrokost skal holde, og din kollega har tapt avstemningen. Det er så her du kan rekke ut til din kollega og spørre: hva skal der til for at den beslutningen kan bli bedre for deg? Og så har din kollega faktisk muligheten for å si: det er ok at julefrokosten blir holdt der, hvis bare jeg får min karrysild.